tema for denne videoen er risikovurdering. Og først og fremst så må vi jo stille oss spørsmål om hva som er en risikovurdering. Og det er jo det at det er et verktøy for å identifisere uønskede hendelser. Og det betyr egentlig to ting. Virksomheten, altså kommunen, skal vurdere sannsynligheten for og mulige konsekvenser av en type hendelse. Og dersom den risikoen man vurderer er uakseptabel, skal virksomheten gjennomføre tiltak for å redusere den risikoen. Og hva skal vi beskytte? Risikovurderingen den tar utgangspunkt i en kartlegging av ulike informasjonsverdier, hvor personopplysninger er en del av den kartleggingen. Og konsekvensene av hendelser som rammer tilgjengeligheten, integriteten og konfidensialiteten til disse verdiene. Og om integritet så handler det om at man skal sikre seg mot utilsiktet eller uautorisert endring eller sletning av personopplysninger. Og med tilgjengelighet så er det at man skal sikre at personer skal ha tilgang til den tid og på det sted det er behov for opplysningene. Og for konfidensialitet så skal man sikre opplysninger mot at uvedkommende får kjennskap til opplysningene. Og konfidensialitetsbegrepet det bidrar også til ivaretakelse av taushetsplikten og personvern. Og når skal vi risikovurdere? Normen sier at vi skal gjennomføre risikovurdering, blant annet som minimum når man etablerer en ny behandling av personopplysninger, eller man gjør endringer i de behandlingene av personopplysningene. Så når man skal implementere et velferdsteknologisk produkt, så skal man risikovurdere. Og man skal også risikovurdere når man etablerer nye systemer eller registre som inneholder eller benytter helse- og personopplysninger. Og hvordan risikovurderer vi? Risikovurderinger det er jo helst en strukturert prosess, hvor vi bruker litt tid på å planlegge hva som skal risikovurderes, hvordan man forbereder risikovurderinger, hva slags scenarier man skal ta og vurdere, og gjennomføre risikovurderingen. Og så skal man vurdere og anbefale nye tiltak. Og et tips her er at man gjør vurderinger fortløpende. Så fra man bestemmer seg at man skal anskaffe et velferdsteknologisk produkt, til man har satt det i drift. Så det å ha en kontinuerlig risikovurdering, og gjøre den så konkret som mulig, i de vurderingene man skal gjøre, så er det en fordel. Og gjenbruk gjerne fra andre risikovurderinger man har gjort, enten det er fra andre velferdsteknologiske produkter man har gjennomført eller implementert i kommunen, men også fra andre kommuner. Så det å dele erfaringer og vurderinger, det er viktig. Og hvilke personer skal man ta med seg en vurdering? Og da er det jo disse riktige nøkkelpersonene som må være involvert. Og en nøkkel her kan være de som kan ha noe å si fornuftig og ha et perspektiv inn. Og da har jeg satt opp noen eksempler her. For eksempel vedkommende som styrer brukeradministrasjonen i kommunen. Det kan være journalansvarlig. Det kan være ulike typer helsepersonell som jobber i den tjenesten man tenker å implementere velferdsteknologi. Og så kan det være juridisk, personvern, personvernbud, den type ting. Men det er viktig at man har med seg de personene som har noe å si for selve vurderingen. Det er ikke nødvendig slik at det er IT-sjefen som på dette, når man skal gjøre vurderingene, er den personen man trenger å involvere. IT-lederen er mye viktigere når man har gjennomført risikovurderingen og har kommet frem til tiltak, og man trenger å forankre vurderingen. Først da trenger man involvere ledelsen. Men før det så er det mye viktigere å ha med seg de personene som jobber i tjenesten, som har noe av verdi inn i risikovurderingen. Og så har vi normen. Bruk normen som inspirasjonsbank til risikoscenarier. Vi har for eksempel velferdsteknologiveilederen, og vi har medisinsk utstyrveilederen, som har flere risikoscenarier som man kan ta med seg som bruk inn i deres egne risikovurderinger. Og så kommer det en ny veileder for video, lyd og bilde og pasientkommunikasjon, og alle disse nye veilederne har med sine egne eksempler på risikoscenarier. Så bruk normen både til å skrive kravspesifikasjoner, men også gjøre risikovurdering ut fra normens krav.